Ja, vi må køra fra her det. Til det som Herren vil. Annars rattelig sier jeg til æreprenting, til nekva gjerra, og er fullt opptidgen. Ja, omgang tog her til givet så nekva av minnet tog akkurat til Bibelna, som nu, siste måneden er. Så til det som faktisk vi, men en lustar skriver, og en som skriver til min fyr, han skriver at han mengan evast uisen her til avfyrir djevel syndina, hva det og spyr om jeg kan tås om det, og derfor jeg gjør det. Jeg har skrivet ned noen punkter, som er ferdig jøkken 8 punkter, takka 8, 4 og annet etter. Først han definerande teksteren til Matteus 12. Matteus 12 fra 22 til 31 i Jesu navne. Fader til den første King James fram og fylg vi. Og så i 16 og Nye Testamentet. Ta var førder til hans øyn hele tiden besetter vi øynen djevle, blindur og malleisur, og han grødde han. Så mykje at hin blinde og malleise bæg tala i USA. Ja. Og i tøkjelig skjønnligt under hender her framfor der eion. Og alt følt ikke være offære og sier, ikke hesen soner Davids? Følt ikke du så ikke til? Men da fariseierne hørte til søtt og tøyr, hesen felagen kastar ikke ut djevlar, utan vi Beelzebub, prinse djevlarna, at det gjør han med satans kraft. Så blinder var du tøyr. Tar som skulle øydas for å være tar mest søtjande, var i hverdagen tar blindast. Men Jesus kjente i hoksaner tørra og sier vi tøyr, hverst kongadømme, sunderdalt i møte seg sjálvun, være først til øyingar. Og hver stavur eller hus, sunderdalt i møte seg sjálvun, skal ikke standast. Og om Satan kaster ut Satan, han sunderdalder mot seg sjálvun. Hvordan kan ta kongadømme hansara standast? Men om vi Beelzebub kaster ut djevlar, vi kvarjen kasta bøtten tykker tar ut. Tøy skulle tøyr, det vil si bøtten tørra, være daumarar tykkara. Men om vi kaster ut djevlar vi anda gods, ta kongadømme gods, kom i etikon. Og ta dødde dør seg suttja, ta dødde dør seg møttekka, ta ført høym forboi. Ta sau ikke, kjente ikke Guds son og Guds frelsara. Etla annars, hvordan kan ein fære inn i huset til en sterske manne og rena ogner hansara, utan han fyrst bindi hin sterska mannen, og ta vil han rena hus hansara. Han og ikke ved mer, i møte mer, og han og saunar ikke ved mer, spjægir ut omkring. Hvers vegna I sier til hvers vegna merker av hver grunn, til å si av løyengene, eller løyende av hesen, ut fra hesen sier til hvers vegna sier til alt slæ av synd og godsbåtan skal være fyrirgiven månen, men godsbåtanen mot I halga andanen skal ikke være fyrirgiven månen. Vågjare. Og hver som helst du taler at året møter menneskesinnen, det skal være fyrirgivet hånden. Men hver som helst du taler møter halga andanen, det skal ikke være fyrirgivet hånden, hverst jo I hese verøld, og I heldur og I hinne kommande verøld. Så at det et alvorlig stikke, og at hava bera øtta fyrihasson, om jeg nu hava spotta hele andan eller ikke. Til det godt og sunt, legg mest til lufstekjen. Det et lufstekjen at du berst øtta fyrtøy. Men la meg nu røyna at grøyna til disse ting, og hjelpa dere skilja til at berst du øtta fyrtøy, så det et lufstekjen. Men hvis du ikke legger ut det, så god given at arbeid vitt der, eller så arbeider han ikke vitt der, så du I myskenen og legger han ikke ut det. Og legger han ikke ut det. Tog at hever du øtta fyrir du,
så hever du godsøtta. Og hever du godsøtta, så du et livstekjen. Til at du vil ikke være en av tøymon, men så elskar du god. Så vil du ikke det. Så du av sannløyden. Du tar som utanfyrir, teller ikke ut en gang. Fariseerne var blinda tar hadde ikke øyre til høyre. Guds ord sier nekvastande, han hever øyre at høyre, let han høyre. God djevet er et høyret øyre. Han kallar til. Og Jesus sier også, «Angi kan komme til mun, utan fægeren drever han, og det gjør fægeren vi høyler andan. Vi høyler andan. Ja. Men jeg halte til at åren frelsan var fullgjørt, så hadde tingene en annan dam. Her gikk Jesus, og det var det som hørte han, og det som vegna undrene og kraftagerna som han gjør det, tro av han, og fyllte honom, og hørte hans her år, det ble hans her. Og de skulle også høre år apostlene og fyllte tøymon, og tryggva tog at han var deir og Golgata krosset for tørre synder, og teka møte hallig andan at han. Så du, det det som. Men tar som her var det, tar som her av sin hjärsto, tar var det som hørte Stefan prætika at han kvitsun og sier at det var tid som krossfestet han. Og god røst han opp og gjør han til Krist og til Herre. Og tar ting og stink og hjert og stappa av sin i øyre og runde av han og støyna han til deis. Så er det til samme patje. Til samme herda harskalige fariseerne. Tar sjálfur atvísu som ikke hadde et blekt høyrelitt livande hjärsta for å høyre Guds rødd og Guds år. Ja. Men tøydningen den samme, men tøydningen det han at for det første ta i frelsan vil boat her. Teker du vi, eller stender du med det, ta i heilig anden. Så her stender du tala godsbåtene mot heilig anden, han skal ikke få fyrirgjøving. Det vil si, stender hun at tala med det, godsbåtene. Ja. Og du bensje for nekkant uten løyvi at heva tala godsbåtene mot heilig anden, men du bært benching, eller du bært øtta fyrir tui, og ber han om fyrirgjeving. Så hever God ikke oppgivet det. Det er bare hvis du gjersta, hever gjersta og gjersta fortsettande, at du erst i vanta. Tui at ungen kan koma til feiren utan til Jesus, utan feiren drever han. Så vær du drien, så hever God ikke givet deg opp. Men vi skulle omgående tala godsbåtande mot i heilandan, det er ikke det som sier. Men den grunnleggende definisjonen hva gjørst du ved Jesus? Hva gjørst du ved heilandans rød ta i han, åpenbæra deg Jesus, og byrja å kalla det til Jesus? Hva gjørst du ved terrøddena? Det og sterkaste definisjon hva det stand heilig andan møte. Og stand heilig andan møte og at spotta han, det egentlig det samme. Det ganger ned til som råd. Det han som stender under møte og her han ender vi å spotta. Men arbeider heilig anden på det og to vilt, så det velja det som han drev det til, det som han løy det til trunna av Jesus og til etterfylging av honom. Ja. Efesus 4, 30. Her skriver Paulus til møgnetene i Efesus, og gjer ikkje Guds heilige anda sorg.
hver vi til innsikleier til endeløsningar dagen. Vi som heva finnes jo hallig andan, vi skulle ikke gjøre noen sorg. Vi skulle ikke gjøre noen sorg, vi skulle ikke gjøre han sirknan. Vi skulle fylke honom, og han skal være ikke sirgen i okkon, men glævur. Han skal være nøgte vi okkon. Og i Gamla testamentet stender om Israel at tja Jesaja 3:3. Jesaja 3:3 vers 20 i Jesu navn. Men tar gjør det opprøst, Israels menn gjør det opprøst, og nøvdu at nøyva til å pøyna, til å gjøre sirknan, men til å stande under møte. Nøvdu hans høyla anda, til å inna kvølen av, å kvølja, at nøyva. Nøvdu hans høyla anda, tøy var han vendur, tøy vendest han, til å være tar av futjende, og han bartest i møtedøymon. Hatta var det som hendte i Gamla testamentet. Og 17 Korinthus lærer okkur til om at læra fra tøymon i Gamla testamentet, og ikke fylgja tørra vantrykk etter hvordan det her av sitt hjerte og alt det. Det er 4 Korinthus. 4 Korinthus. Vi skulle ikke fylgja tøy som tørgjør det, men vi skulle være lojen og høyrelig. 4 Korinthus. Du kan lese til fra 8 til 11. Vers 11 sier, «Nu alle disse ting hendt tøymen til 4 dømmer, og teir skriva i fyrir okkara formening, og på hverjar endar veraldarinnar komner. Ende veraldarinnar komner iver okkon, til å si, vi standa på en vi endan. Og ting som hendte i Gamla testamentet var skriva til okkara formening, anmenning, for vi skulle lære av dem. For vi ikke skulle gjøre som teg. Og lyknande formening stender i Efesus 4:30, som vi leser stender i Gamla testamentet, i Jesaja 3:20. Om ikke at stande hold i andan og møte, ikke at nøyva han, ikke medvita at stande under møte, men vilja til og velja til som han vil. Vi kunne ikke bare nøyva andan, men vi kunne sløtja han. Hvordan var han sløktur? Jo, til vi at vi værande nøyva han og stande under møte. Det var et som Stefanus sier vi jødene som han prætkar fyrir, og i Gjerningen av Apostlarna 6, tid standa alt i heilig andan og møte, tid og en som fedrartikkare. Standa hun alt i møte. Og det var, hvis det fariserene var tar ringast av avkommen av Gamla testamentet, tar var simpelthen uiklæringen av tommen herdav, tommen av høyrelige, tommen sjálvrattviso, men som ikke hadde et høyreligt hjärta, og ikke var verilige etterfylgjerar. Av en livande gode. Vi skulle ikke være som tøyr. Vi skulle ikke være som tøyr som Stefanus prætkar fyrir. Vi skulle være som Stefanus, som prætkar fyrir tøyren. 4 Tess 5:19, sløtje ikke andan. Det vil si, her en eldur som brenner, og han kan sløtjast. Just som i dømesøv Jesu Krist og i Matteus 25 om der 20 madjanar, jomfrutnar, 5 var visar og 5 avhyggnar. Lett å kunne lese det. Det er veldig som det negv, men lett å kunne søtje seg tingene og skilja det til fullnar og Jesu navnet. Matteus 25. Ta skal kongadøm i himmels være lukna ved 20 jomfruir, som tog lamporskjønner og fører ut at møte bruggammen. Og 5 tåra var visar, og 5 var faveskutar. Ter som var faveskutar, tog lamporskjønner, og tog unga olje visser.
Men hinnar visu tåg og olju i kannun søgnun sama vi lampun søgnun. Det vil si at lampunar hadde olju vissar, men hadde olju uisar. Men tar avvisu tåg ikke lampu, tåg ikke olju, eika olju i kannun, det vil si at du har lampunar, og lampan brente til hon er olju uisar. Men tar visu hadde eika i kannun søgnun, til taida for at sløkna, for å få det brenne attur. Det er suttja vi gjør. Medan bruggamren drala i durva og ter allar svevu, ter sovna allar. Og vi midnatt var et råp gjørst, så i bruggamren kjemur, ferdig ut av møte honom. Ta ris og allar ter jomfrutnar og trimma av lampur søgnar. Trimma av vojtjen og enda få det brenna. Og innar faviskutu søttu vi innar vuisu, gjev vi okkun av oljutykkara, til at okkara lampur og sløknajar. Sutja det til babsar. Det som sløknar, det brend i åren, og det som øyna for brente, det hei oljeusar, og oljer høyla anden, sløkna til, så er det hent som stendur 4 tess 5 nøytjan, at eldren sløknaur. Og hva hender ta, da slipper du ikke inn, ta i bruggamren kjemur, ta vi det utanfyrir. Og sløknajar, ja. Men hennar visu sværa og søttu, og så, at det ikke skal være no mykje, at det ikke skal være no mykje til okkun og tykkun, men færre tid heldur til torra som selja og kjeipa til tykkara sjåls. Og medan der fyrir å kjeipa kom bruggamren, og tær som var bonar, fyrir inn vi honom til brittleipe, og horen var laten attur. Sujan kom òsni hinar jomfrugvanar siande, Herre, lett opp for jokkon. Men han sverre og sier, sannelig sier tikkun, jeg kjenner tikkun ikkje. Jeg kjenner tikkun ikkje. Vætje tøy, tøy at jeg vita hverskje dagen etla tøyman, og i hverjon menneskesåneren kjemur, vi skulle være vætjen, vi skulle ikkje savna. Jo, hvis vi savna, det stendet der savna av atlar, tøy at det drau ut. Men det som var visar, det er at du gant eika olje i kannun, og kordu mør av oljen og finget å brenne atter. Sånn fører her inn. Hever du eika olje av kannutunnen gau? Eller hever du bare av sinter og lampene? Så fører det slakna. Nå er det gjerne der avmerk, og hever olje bæge i lampene og i kannene, og være klare til at Jesus kommer. Vær til, sirk for å gjøre til. Og Jesu navnet. Nu fer jeg til Hebreerbrevet 12. Takk tunna trygg alvorligane. Hebreerbrevet 12, 28 til 29. Han som vanvirde mauselåna, døye utan miskunn under 2 eller 3 vittnum. Til kvossu mykje svarare refsing halda tid, skal han være hilden verdur, som hever trakka under fæud, sånn gods, og hever rokna blau sottmalans, vi hverjon han værhalgavur. Og et vannhøylagt ting, og hever gjørst håan at anda nøyenar. Her får vi til oppenberingene at dette hanker saman. At hoa Guds anda til det samme som for det første ikke at skøyta Jesu blau. At trakka det under fælt. Og i Jesu sammenhengen det til at dette en som værhalgaver av det, Jesu blau. Men så vender du i møte og hoa det, trakka det under fælt og sier det væranskje. Jeg vil rokna blau sottmalans, vi hverjon han vær vi et bløyvhalgaver, halgaist, og et vannhøylagt ting, når Jesu blau til åndsje. Og en som sier til, han håar Guds anda, til anden, blaui og anden arbeid alltid saman. Nå at han av krossen, nå at han ta i vi færre ut ved evangelien, han som vrekar Jesu blau, han færre ikke holde andan. Så vrekar du Jesu blau,
så stendet du holde andan med det, og du vil ikke lovtakere i honom. Men øysene til at trakka du under fæut Jesu blau, så gjør du hoan at Guds holde anda. Og god vil til fudgjende, til det som stendur i næsta verset, til jeg vil kjenne han som har sagt, hevnt høyre mer til, jeg skal endurgjalda, sier Herren, og atter Herren skal døma folk sutt. Han tåsar ikke om høytningar her, han tåsar om Guds folk her. Han tåsar om Jesu blau her. Og en jøte og en høytningur som vaskar i Jesu blau, her er han ikke monera. Jeg skammes ikke ved glede i bådskapen, til at han Guds kraft til frelse for kvant han som tror. For jøtan fyrst, ja, det er fyrst fremt for jøtan her. Det blir fyrst på at høymon, men øysene for høytningen. Og så lærer Guds ord til at han har brått nyer mittlengæren av skillnei, som gjør det skillnei av mittlen høytningarna og jøtanar. Og i Kristus er ungen moner. Og i Kristus er ungen moner mittlen høytning og jøta. Ungen moner. Åttan til at jøtanar og lyfter om en dårdsama tøy og i tusenar av ungen. Men det er ikke hent enn. Det kommer atna trångtena, og atna borstrykingsna, og atna Jesu atterkomme. Til øyne er tøy. Ja, så at trakka av blaus hotmalans og gjøre håan at anda nøyenar. Det honker saman. Det honker saman. Og jeg trygg vid hui at det her gjøre at spotta heile andan, at Gud spotta han, til ta må knyta saman vi, til nu færa vi til jøknen alt skrifter som vi gjør det her og sagt. Vi sutja at her til Matteus 12, 22-31, her høtte der Jesus fysiskt i sinne mitt, og han gjør det under, og tar kalla av det Satan. Tar søtt og tævera Satan som vær heile anden. Og Jesus sier oss i årene her, at godspottene mot heile anden skal aldri få fyrtjeving. Men vi er ut, så blir det knutt at han av Jesus offret sitt blau, så blir det knutt at Jesus blau. Og at I vil høyre standa andan med møte. Nå er Jesus ikke fysisk her. Hvor møter dere nå? Det er heile anden. Og han møter der ved sin rødd og sin kattle til å komme til Jesus, til at takke møte sattmalen og i hans blaue, til Nya Testamenten i hans blaue. Vreka du til, så har du ekskluderet, du har lukket til sjåvan ute, fra Guds frelse. Så bojar røye og daumur her. Men hever du nekrande sagt nekka år, og i møte heilig andan, etla skjeldast vi han og sagt om færra og såret, og han ganske er færren. Men og i det arbeider han på det. Han drev det. Så har han ikke givet det opp. Så har han ikke givet det opp. Og som vi får lese i 17 Korint 6, 8, 12, og i det er frels og dæveren. Og i det er frels og dæveren. Lett å bare lese det nå. Og i det om det høyre rødt hans her. Og sånn til. Lett å lese til at det er i Hebreerbrevet. Hebreerbrevet 3, 14-19, i Jesu navn. Tøy at vi dere gjør det lovtakere i Kristi, om vi halda byrjanna av akkurat treste støvfast fram at endanon. Medan det har vært sagt, og i det, om det vilja høyra rødt hansara, ta her ikkje hjørstetykkara, som i tyrringene. Og i tyrringene til ta etter tyrra av Moses og i øyemarsene. Ta her ikkje hjørstetykkara, og det, om det høyra rødt hansara, ta her ikkje hjørstetykkara. Hva er rødt hans her til heilig andans rødt som drev det, kallet det? Og til som er tryggvande, som er en lærersvann i Jesus her, drever heilig anden til statt hun ikke møte, gjør hun ikke sorg, taler hun ikke møte, elsker han.
akta han. Vujare. Ty sommer tar det høyder hårst tirravo. Hvordan er ikke alle som kom ut ur Egyptalandet vid Moses. Det var ikke alle som tirravo, som stod i møte. Her var en løyd som gikk inn. Josva og Kaleb til dømes. Men vi kvarjar var han harmur i 40 år, var det ikke vi tar som hadde synda hvers rea fotlo i øyemørsene. Så vi sutja at han kunne ikke genge inn vegna vantrykv. Vegna vantrykv kunne du ikke genge inn. Og vit og det og evangeliet tøyene sendt ut av prætika gledebåskapen fra til skapningen. Han som tror og vil døptur skal være frelstur. Han tror ikke. Han vil ikke trykva. Han vil ikke trykva. Han høyrer og vil ikke trykva. Han vrekar Jesus, vrekar blei sottmalans, stender holde andan og møte. Tøy bojar daumeren honom. Ja. Og nyeståan det som avgjørende til at hever du nekran som helst øtta ut der, har vi du varst. Det akkurat som Tai og Judas selte Jesus. Jesus sier, Vittor her, tar sitt og etta, sannlega sier det kunne det skal øyntikkere avnokta med. Det var svitja med. Og tar sånn, og det tar kan ikke være jeg ikke håper det det tar sånn. Men Judas, han planleie det varst. Og faur og selt varst. Satan for inn i hjertan seg. Og han faur og gjør det sattmala vi jødan der. Om hvordan jeg tar vel det djevan at fyrir at djevan opp til tarra. Og gjør det så til. Han ongan øtta fyrir tøy. Han ongan øtta fyrir tøy. Men en sannur lærersvønner tja Jesus, han hever øtta fyrir tøy. Så han vil ikke at det skal henta. Det må ikke henta. Og til at du hever øtta fyrir tøy, det tøy at du er en sannur. Han som ikke en sannur, han legger han ikke uta. Han spottar. Han fotler i hætre i møte Jesus og Hellige Andan. Sørst du. Hvordan så visen årene som Jesus sier at han som taler et år møte menneskesånden, han skal få fyrtjøving. Det tøy at Hellige Anden han som drever og som kattler, og han følsommere. Han kan særast, ja, han kan særast, og han kan sløtjast. Ja. 3 personer i 3 øyntene ja, jeg vet ikke, han kan særast, og han svarbærer. Ja. Og stendet du hånden og møte, så stendet du kattelen og møte. Så for frelsan til for boi. Og så boi bare daumur og Guds vrøye. Det tog ikke så alvorligt. Men lett oss nå lese Hebreerbrev 2, 8-3. Hebreerbrev 2, 8-3. Tog 8 vid at djeva til som er gjøtla gætur etter tøym tinkunum som vi da var hørst. At ikkje av nøkron sinne vi skulle lete til gloppe. Vi skulle minnast og gøyma det som vi da hørst. Og i evangelien. Og i gledebåskapen. Til at året tala vi anglon vær støvfast, og først misbrot og avlyttene fikk et rattvust lønar endurgjald, i Gamla testamentet, det vil sige. Hvordan skulle vi slippe undan om vi vanskjetta, at vanskjetta til ikke gjøre gætter etter, ikke skøyde om vi vanskjetta så mykla frelso, som i fyrstane byrja i at være tale av herranon, og være stedfest okken av tøymon som holdt han.
vi vanskjetta. Året i Gamla testamentet var tale av angel til Moses her, og så videre, og angel herrens og sort, det var tale til, ja, tale til Moses her, og Moses tale til som herren tale det var. Hvordan skulle vi slippe undan? Og til i Gamla testamentet fikk et rettvist lønner endurgjalt. Først misbrott og avlyttende. Så akkon det ikke bare misbrott og avlyttende, men så akkon det at det ikke skøyta det heter en gava. Hvordan skulle vi slippe undan kvarjon, undan en refsing? Vi vanskjetta så mykla frelso, ikke skøyta så mykla frelso. Nå alt fullkommet. Nå det bare genge inn vid trygg. Og tar det Gamla testamentet kunne ikke genge inn vegna vantrygg, men det det samme. Det det samme. Trus du vil drien og du tar vil bo at ha fullgjørt av frelseverket, og du trus du tykker imot det. Så det Guds bad. Og du synd avvaska, og du elsket over ui hinnen elskar jeg, sine Guds. Og vi innsiklar vi heilig andan. Innsiklar vi heilig andan. Efesos 8:13. Akvann til døysne lito til av Krist. Akvann til døysne lito. Etter at tid hørte sannløgs åre. Glede båskap frelsotykkere. Det frels og glede båskap okkara. Det egentlig det. Glede båskap frelsotykkere. Glede båskapen tja. Glede båskapen til. Glede båskapen frels okkara. Og i kvarjon øysene, etter at tid tro, tid var du innsikleier, vi innan heilige anda av 4:8. Etter at vi tro, vi hørte, og vi tro, og vi var innsikleier. Vi heilige andan. Men sjalt det hent, vi har hørt, vi har tro, vi har innsikleier, så ber det til at standa Guds ande møte, og trakk under fæud Guds blå, eller blå sånne Guds som det stendur. Og gjøre håan at anda nøyner. Og det en rævlig refsing. Det lukka alvorligt som ta kjemmet det atter under til kategorierna at ikke kunne få fyrtjeving. Men det egentlig årsak av tog at du skal ikke fyrtjeving. Så det et eller annet sted at det var et satt hjärsta. Du Esau, han bønner fyrtjeving at han fikk det ikke. Og Guds munner sier at Jakob har vi elsket og Esau har vi hata. Det at God har tatt vrekan. God sa, hvor så falskur han var. Du måst bya vid sånn hjärsta. Og gjerst du til. Og du ganske hever. Gjerst okkur til møte gode, steg i halv andan møte. Og du vet, kan jeg være øyne av tøym som hever. Og du berst han øttan. Og du blir god, Herre, fyrtjevn meg, hvis jeg nekan til steg der møte. Så røntbor, så du ikke ønslukker. De som vera åttan fyrtjeving, de som allar er ikke får fyrtjeving, det de som stod fyrtjevingen i møte. Det god nøyesammer. God hever ikke fragt og deian av nøkron syndere, men at han må vende og liva. Og vender han av sånn og kommer til Guds og blir en fyrtjeving, så fer han til. Men fariseerne gjør det ikke til. Tar som fariseerne, tar støyna og Stefanus til deis. At han sier til stand alltid og i møte i hele andan. Tar stå i møte i hele andan, tar Jesus og gjør det under. Tar stå i hele andan og møte, tar Stefanus prætka i fyrdommen. For Jesus vær. Så det ender tekker seg. Tja tøymon. Tøy at tar ero. Glæten bød. Vær du til.
Men her var en som er Nikodemus, av fariseeren, som er hørst og kom til Jesus og nått, og ville høyre og herre, vi vet at du er lærer sendt fra gode. Da han sier vi, så var det ganske ankler ærer her, og tar snakka om Jesus, og hadde du egentlig var du klarer, var du forvittner, og vil du høyre? Ja. Månde Nikodemus ikke komme til trygg, jeg råkner vidt du. Jeg råkner vi er søtja Nikodemus i himmelen. Vi får søtja. Vi får søtja. Ja. Ja. Men så er vi kommet til Hebreerbrev 6. Nei, først 17 Korint 6, 8-2, omskylda. 17 Korint 6, 8-2. Vid ta som verskamenn saman vi honom, bøna tikkunøysene, at de tætje ikkje imot Guds nøye til antis. Så at han sier, vi hørt til og en lealegare tøy, og av frels og denon har vi vært til hjelpar. Så nu er lealega tøyen, nu er frels og dæveren, nu. At han sammen vi vet her, og i det om det vil høre rødt hans herre, nu er lealega tøyen, nu er nøye tøyen, nu er frels og dæveren, nu er frels han boa, trygg og takk i møte. Og statt ikke holde andan om møte. Her var et hjärsta som stender under møte. Her var et hjärsta som elskar holde andan, og sier ja til hans veier og hans lorslo. Så er han ikke vant det. Han ikke vant det. Så er det Hebreerbrev 6. Vi rattregvande, vi rattskikkavo, vi rattlærande, vi takkar fullstendig imot Hebreerbrevnen, som Jakobsbrevnen, som Matteus evangeliet, som alt. Vi takkar imot alle Guds åre, og leta til amen okkon og lære okkon. Vi tjopper ikke alt sånt og sier hatt det til jødene. Om det var så skriva til jøder, så er det skriva til jøder som har tro gledebåskapen av Jesu blod. Og her er han måneder. Det er ikke måneder mellom flestan jød og en flestan høytning. Utan det er jødene og jeg lyfter som vi kommer en dårsamere fremtid i tusenarrykene. Da er alt Israel skal være frelst, og Jesus skal komme atter og sitte og rujtja som konger i Jerusalem. Hebreerbrev 6, 8-8 i Jesu navnet. Tess vegna færande fra byrjanar setningunum av Gudslære Krists, letum okkom færa vujare, fram at fullkommen loika. Oi leggjandi attur grunnvöldlen. Du grunnvöldlen er lagtur. Vi skulle ikke leggja han attur, vi skulle færa vujare. Vi skulle færa fra byrjanar lærdommen, og til vi skulle ha lærstøyr og færa vujare til andre ting øysene. Og samstundet så vi minnast av fyrra. Vi skulle minnast alt. La meg lesa det attur. Tess vegna færande fra byrjanar setningunum av Gudslære Krists. Han sier ikke skulle ivgjeva der, men færa fra dem til andre ting. Letum okkur letum okkur færa vujare fram at fullkommenløyta. Letum okkur genga vujare til vi er fullkomner, fulltikner, fullmøtair, fullbunner til egentlig dette mersker. Øyleggjandi attur grunnvødlen av omvending fra deim verskun. Øyleggjandi attur grunnvødlen til en grunnvødler av omvending fra deim verskun. Og av trygg motvis gode. Av godslæren om døpar, og handoavlegging, og opprøysen av tom deio, og avian døm. Her skjei ting. Det at en grunnvødler. Til nummer 8. Grunnvødlen er Kristus. Det skal du takka vi. 17 Korint 3:11 sier til at annan grunnvødel kan ikke leggja enn han og lagtur som er Jesus Kristus. Øyleggjandi attur grunnvødlen.
Legger ikke en annan grunnvall. Han lagtur, han Jesus Kristus. Av omvending fra deg verskon. Det omvending fra deg verskon til nummer 2. Og av trygg motvis gode, så gjør det. Så sier han, og hetta vilja vi gjøre om god løyve. Det vil si, færa vi gjør. Sjåvande. Skilgod så rett. Ikke til å legge annan grunnvall. Det han har sagt at vi ikke skulle gjøre. Det som han sier til at vi skulle færa vi gjør. Tog det som vi vil gjøre om god løyver. Sjåvande. Så kommer vi til det som skulle ta seg om. Hatta var bare innløyende. Tog jeg til å møvelig at heimen som var øynafer oppluster, og jeg var smakke av henne himmelske gavo, og var gjør det lottekere i halga andanen. Og jeg var smakke hitt gava år Guds, og kreftene av henne kommande verald, her 5 ting. Øynafer oppluster, det vil si, jeg finner vitan. Heilig anden har oppluster til, giv der ljøs, satt ljøs, Guds ljøs. Det at han sier der sannlagan om det og sannlagan om Kristus. Og hava smakka av en himmelsk gav, og det at hava smakka frelsena. Blir frelstur. Og var gjør det lottakar i halga andan, innsiklar i halga andan. Efesus 13. Og hava smakka ikke av årgods, smakka det og ete det, kjenne det, ete møyren bare gledebådskapen, ete det alt. Du ete det alt, du ete det. Og kreftene av en kommande verald, smakka salvelse og kreftene av Guds kraft til grøying og anna, døv på alle andan og ånder i naturlige ting. Om tør skulle falla fra, det mulig at hvis tør skulle falla fra, at enda nu ikke tar atter til omvendingar. Hef du smakka alt og vorst alt, men du faller fra. Det ikke til at du snavar, og du snavar i øyne sint, men du røyser til atter, at han slugene faller fra, det en avnoktan. Det det samme som løs i Hebreabraven 28-29. Det at trakk under fød Guds blå, Jesu blå sånne Guds, og hoa Guds anda. Det hang ikke sammen. Tingen skulle, du skal omgående bare teka og isolera petti og vilja læra alt fra tog, du måst sutja alt og i høldin av Guds åre. Tog lesa av 8 stykker her og knyta alt saman. Om tog skulle falla fra at endur nødja tar atter til omvendingar, tog kunne ikke endur nødja til omvendingar. Kvoi, vi til at tar krossfesta fyrir seg sjálfun, sånn Guds, han knyta det inn til Jesus Kristi frelseverk. Her du drekkur, holde i andan. Hver rann ut i Jesus sujo, ta hermeren stakk spjøte, vatten og blau. Vatten holde i anden. Og òsne vaskingen, men vaskingen knytist at blaunen, videre vaska av Jesu blaue. Det stender i hasongen at digvan hun fjallet seg og en klettakliv og en kliv klettarens. Her fjallet hun seg. Hva merker det? Det merker det at hele anden bor her som kletteren ble kloven. Her som kletteren ble kloven. Hvor kletteren? Det Kristus. Så det omkring tudjo. Klettur kloven fyrir meg. La meg få løyd kjatt her, ikke sant? Her som Jesus ble kloven, her som kletteren ble kloven, det vil si, og Jesus sa den. Og jeg kunne ta få vid syndan fyrirgjeving og holde andan og i øynene. Det ikke leiser vi av på nøren, det knytest saman. Det løser det her i Efesus 8:13. Har du året, tro og vår innsikleier. Det det. Halleluja. Og da kunne du ikke genge inn vegna vantrykk. Det det samme i det. De som ikke genge inn, de som har Guds døm hengande i seg og være dømt for sinne sin, det årsak av tog de ikke tro. Men det var årsak av tog de ståhald i andan og møte.
Legg merke til det. Du tar første som møter der, til hele anden. Han kommer til tøyen, feiren vi sin anda drever til hver til Jesus. At komme og tekke med til hans frelse. Stendet du hele andan og møte, så får du ikke lov til Jesu blåe. Så vil du ikke vaske av hans blåe. Tøy vær du dømter for i alle dine synd. Og du synd vær ta øysene til at du størst holde andan og møte, og tog øysene spotta i han. Du råkna, du vanskjette frelsene. Du skøyte ikke om frelsene. Tog vær til dømer rævliger. Verre enn den dømen til finko i Gamla testamentet. Samson, han vil lese om Samson at han visste ikke at Herren var viken fra seg. Det alvorlig til. Dømerbøkene 16:20. Dømerbøkene 16:20, og han sier, Filistaner være oppjatt her, Samson. Og han vakna i svøvnesøynen og sier, jeg vil fære ut som vi anno skifter og rista med. Og han visste ikke at Herren var viken fra honom. Hvordan var Herren viken fra honom? Han er skjei, flatter av sin høtte, og som den heksen her, Dalila, har klippt av honom. Det vil si at disse skjei flattene var det symbolst på høyleie andan. Henne skjei andar gods, som lente og læresvånen av kvitsunnen. Da har du en lov av elde og ser. Og det en skjeifaldig ande gods. Gods ande øyn, men han har 6 fasetter, 6 tjenester, og så den kjente søyan av honom så den kjente. Tog skjei til samans. Les Jesajas 11, 8-2. Låt oss lese det bare på en ved. Og det skal komme fram en språte ur stamme Usais, og en grøn skal vaksa ut ur rauten hans, til Kristus. Usai feir Davids. Jesus av Davids att og raut. Usai feir Davids. Til seg av Davids att skal komme en grøn, og en språte og en grøn til Kristus. Og andi Herrans skal kvilla opp av honom. Ande visdoms og vids, ande ras og kraftar, ande kunnskapar og øtta Herrans, skjei andar. Ta det til ande Herrans vi, hittir fasetter, hittir søyer, tjenaster, som han gjer, hittir gjerningar. Ta fyrst ande Herrans. Til skjei, og ta han at her, så akkurat som i andan hev du tunna styrke, og i andan til nekka rundt til Guds dord, Guds kraft, Guds eldur, at hunnen høtte. Og til samsværa vi til flatten Samson hei av sin høtte, som tar et hervel klipptar av, så har han noen styrke. Okkara styrke at hava hal i andan. Tøy må vi knyta okken at honom, elska han, halda honom fast, ikkje sære han, fylgje honom og akta han, og elska han, ikkje tala honom møte. Og hava eier øysene til å suttja kvæt og Guds gjerninger og kvæt ikkje Og vera væren hva vi sier av Satan og kvæt ikkje av Satan. Hva vi sier av gode og kvæt vi sier ikkje av gode. At du har skilje middelen til. Og at du har suttja til og skilja til og vira til. At Jesus sier og Olivenfjallen og hese tekjen skulle fylgja tøymen som tryggva. Han markad ikkje til tikkun som tryggva. Tøymen som tryggva. Vi kunne ikke bare tekka tannparsten vi vil sende ut av boa, til han sendte lærersvannene, og til så kom tannstafetten kom ned til okkara. Nå til en annen stafett, og kom ned til okkara. At vi skulle legge hendra til 20, til skulle være frusk. Kaste ut djævlar, og Jesu navnet, tekka om ormar,
Det skal ikke saka, og drekka øyderbland, det skal ikke saka okkur. Han gav dem fem tekjen som skulle fyltja. Tøyma som tryggva. Øysni okkur i det. Halleluja. Men det fyltja bara tøyma som tryggva tøy. Tøyma som ikke tryggva tøy, det er korslutta det fyrir seg sjálfun. Men mine råd til tørra som ikke har tryggva til, og som er nokta til, men som er frelst. Ver væren vi hva til sida. Til suttja under hva til kalla Satan og hva til ikke kalla Satan. Til kunne kjøtt være nekre fariseere sjálfur. Kalla til Beelzebub som er fingergods. Det er alvorligt. Og her vil jeg bare bia til og Jesu navn at Jesus må smyrja egna salvo at tykkar eiu, at tid måtto til være suttjande. Være vi ett. Vi er ett i ett. Blive suttjande. Og Saul Øysten stakkallen, han visste heller ikke herren færen fra seg, skjønner. Fyrra Sam 16, 14. Ja, men ande herrans voik fra Saule, og en ytlur ande fra herranon auregvei han. Han lydde ikke, han akta ikke, og god vreka han. Og ta i Samuel kom til skratt, tåg han i kappa hans her, og kappen skrattna i, og Samuel sier at nu herren jo skratt kongadom fra der, og givet det til en annan mann, et sunn hjärta, og det var David. Ja, at loja er bedre enn slateroffer. Og det i herren at han har sett opp Saul til å være kong, for Psalm 15:11. Så det irar med at jeg har sett opp Saul til å være kong, til at han vender tilbake fra å fylgja mer. Han er frafattelen. Han fylgja mer ikke langer. Og jeg har ikke utført bøyne til mer. Og ta harma i Samuel, og han rapte jo herren atla nått. Men herren vil ikke høre. Samuel var frafattelen. Nei, Saul, ikke Samuel. Saul var frafattelen. Og så sier Samuel vian her i vers 22, kapittel 15. Og Samuel sier, hever herren ønsmigla fragt og brennjoffron og slateroffron, som og at loja rød herrans. Så at loja er betre enn slateroffer, og at jeva gator enn føtti av veggrunn. Jeva gator, av er høyreligur, at loja til at akta. Kvann akta vid, Guds anda, heilig anda. Tui at opprøstur er som heksa kunst synden, og troskne er som misgjer og avgodaderskan. Av tui at tu hevur havna kvarjon, åre herrans, hever han òsne havna ter fra at vera konkur. Vi er ui til vers 22. Og som Samuel vendte omkring til å fære sted, leie han haldo på skeite av kappa hansara og til skrattna i. Og Samuel sier vi han, herren hever skratt kongadom i Israels fra til henda det, og hever givet her til ein nasta tjatt her som er betre enn to. Det var til Davids. Ja. Og Samuel salvar så David i kapittel 16, vers 12. Ta tog Samuel hotni av olje, og salva i han og i myen brøren hans herra, og ande herrans kom oppå David fra tog deg frametter, og Samuel røys opp og fører til Rama. Vers 6. Og herren sier vi Samuel, hikk ikkje etter asjøvn hans herra, etla av hattena av vakstarleie hans herra. Jeg tror at jeg vil havna hånden.
Ty at Herren ser ikke som mævur ser. Ty at mævur hyggur og at utvarstes utkjøndina, men Herren hyggur og hjärsta. Hav tu og et satt hjärsta. Og det som så hendte vi Saule til at andi Herrens var fra honom. Tog han akta ikke kvært rødt Herrens, som holder anden minnet i og taler. Hva taler holder anden? Han taler Guds år. Han hever sånn ære rødt. Høyrer du Guds år og stendet tog i møte, så stendet du også Guds ande møte. Så fast knutt det her. Det knutt sammen. Men grunden til at det spottende møte holde andan og ikke et året møte Jesus, som den avgjørende synden som kommer å lukke til ute ur himmelen den øyne der, det tog at det holde anden som kommer først og kallar det. Ingen kan komme til moin utan fægeren drever han. Og fægeren sender sin holde anda. Holde anden kommer, tre personer og tre øynehøttene. Han kommer, han avvirker ditt hjärsta og kallar det til Jesus. Vrekar du Jesus, så vrekar du også holde andan. Tog honget det saman og Jesu navnet. Herre, jeg beder om at du gjør falske fri, vi vet ikke det som spørningen her, at i det om det høyre rødtøyna, da skulle det ikke høre sitt hjärsta. Men det var blett høyre litt hjärsta. Og at det høyre rødtøyna, vi høyre andan. Det anden som talar vi åretøyna. At det det som det ikke skulle stande møte. De skulle takke imøte tøyne fyrirgjeving, tøyne fullbund og fullgjørde frelso, og være løyt av andan. Ikke sløtja han, ikke gjøre noen sorg, ikke bergast av møte honom, men elska han. Og Jesu navnet, Herren signet til tess, men unge brauer, Herren signet til. Amen.